Norsk motorklubb NMK sin landsfinale for damer skal kjøres på Finnskogbanen i 2024-sesongen, og det rett før det braker løs med rundt 70 av landets beste bilcrossdamer til start, og Signe Lillåsen fra KNA Solør Motorsport. Hun bor rett nede i gata for denne banen. Hun får besøk av mange av landets beste bilcrossjenter som har gjort det skarpt på hver sin kant av landet. Nå kommer de alle til hjemmebanen til Signe, og her går Eirin Holmen fra NMK Nedre Hallingdal i ledelse med sin Volvo, men så får hun besøk på begge sider der av Signe Lillåsen på innersving og Anne Skollerud på yttersving, og det blir den rekkefølga med Holmen på tredje. Anne Skollerud har jo vunnet i landsfinalen tidligere med Folkvogn Boble. Hun er ikke helt overbevist om at det kan gjenta seg her på Finnskogbanen. Jeg synes det går alt for fort, for den gamle driten, men jeg synes jeg har gjort det tålig bra, da, så jeg fornøyd med det. Men. Ja, for det en jobb, og du gjør den jobben du. Ja, det jo det da. Men. Ja, du har jobbet noe voldsomt for å holde unna og ja, det, følge med. Ja, disse fremmesjekka, de går godt på en bane her. Og det vinnerlig forsvinner, da. Ja, det det jo. Ja. Men jeg håper jeg ikke forsvinner, da. Nei, det får du satse på at du holder ut i denne. Ja. Det noen som kan kjøre dette greiene her, så det jo deg. Ja, takk. Lykke til. Jo, takk. Ja, Anne blir til slutt klar for en D-finale med Folkvognbobla si etter å ha slåss gjennom hele dagen. Det gjør også Hilde Follhaug, vant landsfinalen for damer i fjor og stiller med start nummer 1 nå i år. Hvor lyst har du på den seieren i år igjen? Den har jeg veldig lyst på. Du et konkurransehue, du, som kjører for å vinne sammenrakkeren. Ja. Det jo kun det som gjelder. Ja. Og du har med deg samme teamet som i fjor. Ja, det. Heia-gjeng og... Beste heia-gjengen, vet du. Ja, heia, mamma. Ja, det ble mye å heie på her, for det harde hit fra ende til annen. Det kjøres jo 4 innledningsomganger, og det blir 2 hitseire, og en tredje og en fjerde plass på Hilde Follhaug. Her kjemper hun, ja det jo harde hit hele veien, her kjemper hun mot to legender i bilcrossen. Hege Jensvold, Fremko Gol, går ut i ledelse, kjørte jo... Finnskogbanen for 30 år siden og vant løp her da, når det var svære dameløp her sist. Og så har vi Francis Linjære med her i den Mazda MX-3'en som leder adelskalenderen før årets oppgjør. Har aldri vinnet, men leder adelskalenderen. Og apropos legender i bilcrossen, her Monica Marius Bakkom som jager i dagens E-finalen. Det skal kjøres 5 finalerunder nå. Her har vi både ferske fjes og veldig rutinerte. For her både Linjære og Marius Bakkom som har kjørt i alle år. Og så har vi Emma Michelle Løsenstad som hopper over hoppet der. Som bare 17 år og kjører på Disper, vel landsfinalens yngste deltaker. Denne E-finalen den går Monica Mariussen Bakkom seieren ut av foran en annen rutinert bilcrosser, Francis Linjære, som tar med seg poeng også denne i dette årets landsfinale, og leder kanskje adelskalenderen fortsatt med det. Men Monica Mariussen Bakkom, hun var på pallen her 2 år på rad da det ble kjørt Mirandas mestermøte for bilcrossjentene på 90-tallet. Akkurat 30 år siden hun sto på pallen her sist, så dette en veldig rutinert bilcrossdame som skal opp i dagens D-finale etter seier i E-finalen, og det smakte nok veldig godt. Der brukte du all rutinen. Ja, og jeg har en høy med flaks. Ja, det skal man ha. Det er sånn det er. Det er moro da, skikkelig morsomt å kjøre. Ja, for du nå tilbake på gamle trakter. Ja. Der kjørte du for 30 års tid siden og var på pallen flere ganger. Ja, men det er lenge siden da. Ja, men så lenge. Men det er derfor det er moro da, altså på en måte kunne, når jeg kjører så lite så er det jo moro å se at du faktisk henger med hvis du har en ordentlig bil da. Ja. Sånn. Om jeg har den billigste landsfinalebilen her, så går det fælt. Så det moro. Jeg tror ikke det mange som kan se at de har brukt 10 000 på en bil, det kommer til den i meg. Så det går an faktisk. Jeg har blitt litt heldig. Ja, veldig tøft. Sånn da. Nå får du kjørt enda 5 finalerunder da. Ja, jeg kjente det litt. Da er det vinner forsvinn igjen da. Hæ? Da er det vinner forsvinn igjen da. Ja. Det er jo jeg er så fornøyd med dagen uansett, så det spiller ingen rolle. Jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Så bra. Så nå. Her er det bare å ladde. Og det drømmeteam du har her da. Ja. Drar dem ut skjermer og vasker, ja, og fyller bensin. Det er dette som er bilcross. Det er det som er bilcross.
som er bilcross. Ja, kjøringen er liksom en ting, men det er samholdet som er bilcross liksom. Det er det som er så fascinerende med det. Både gamle og unge. Så, nei, det er kjempemoro. Er det. Lykke til igjen, da, Ola. Takk skal du ha. Ikke noe å spare på, da. Ikke noe å spare på, gi dem litt arbeid igjen. Ja, klar teambeskjed. On gas, og det trengs her i denne D-finalen som kanskje er landsfinalens hardeste finale med Anne Skollerud i folkombo-plass, spretter ut ledelse, tidligere landsfinalevinner for 5 år siden, og fjorårets landsfinalevinner Hitler Follhaug på innersiden der. Og så har vi videre Thea Pettersen, Silje Solbakken er med her, Katrine Haugli. Og for en D-finale, dette er jo jenter som har fått til sånn halvveis i innledende omganger og er nå sugende på, ja kanskje litt overtente rett og slett. For nede i nedre del her så har det skjedd et eller annet, så det er full utrykning med ATV'er og hjullastere og enda en ATV og enda en hjullaster og ambulanse og hele pakka, de setter alle klutter til, for nede der har det skjedd noe som gjør at det er rødflagget denne finalen. Heldigvis viser seg at det er ikke så alvorlig smell, men det er alvorlig nok til at både Hilde Follhaug, som er særs lite imponert, ser ut som. Og Thea Pettersen er ute av denne finalen etter å braka sammen ned i nedre del der og gått i autovernet. Begge to er ute. Da er Thea Pettersen fra MK Hamar ute av gamet, og det er også Hilde Follhaug fra MK Kvinesdal, men vi har fortsatt med. Forrige finalevinner Mariusen Bakkom og fra NK Hammer da, og Anne Skåler fra NK Hønefoss som spretter ut ledelse nok en gang, og Katrine Haugli fra NK Valdres og Silje Solbakken fra NK Gol er fortsatt med her i denne D-finalen. Så hvis spottet skulle bli knallhard, og det slo til det, allerede to ute. Og Silje Solbakken hopper inn i alternativsporet der med sin Opel. Men i ledelse har Anne Skålerud gått, men blir kjapt attackert der. Får jo følge nå av Mariusen Bakkom, og der kommer Monica på innersiden. Ja, nydelig, bruker all sin rutine her. Dette er jo to legender i bilcrossen allerede. Ja, der er Monica Mariusen Bakkom forbi. Gnager seg forbi på innersiden der. Jager nye topplasseringer her på Finnskogbanen 30 år etter at hun stod på pallen sist. På samme arena. Det må jo si at banen er blitt mye bygd om, og var jo litt skeptisk til denne nyvinningen alternativspor når vi pratet med henne i forkant her av dette løpet. Det ser ut som hun har full kontroll her da, alternativspor eller ikke. Det er jo om å gjøre å kjøre fortast og går inn i alternativsporet og har full kontroll. Monica Mariusen Bakkom, bilcross-veteranen i dette selskapet her. Så klarer Anne Skålerud å klamre seg til en annen plass her med folkombo-plass i, foran Silje Solbakken, og det blir topp tre i dagens D-finale. Og så skjer det noe over siste langstreka inn i mål, så blir det full røykeutvikling på bilen til Monica. Ja, da spørs det om vi ser Monica Mariusen Bakkom i enda en finale. Det var to finaleseire på rappen, men nå ser det urovekkende ut med stor røykeutvikling fra bilen til Monica. Ja, i C-finalen, der venter Signe Lilleåsen, bor jo rett nede i gata for denne Finnskogbanen. Kjenner han ut og inn, og har gått opp til dameklasse fra juniorklasse. Ens æren for å kjøre dette løpet. Signe har hele veien mot slåss, og har klart å sanke nok poeng til en C-finale. Her er hun ute i et heat, som vi ser fra Signe sin posisjon. Hvor Malin Vigdal har gått i ledelse foran Marte Brekke, og så skal Signe inn i alternativsporet og kommer ut igjen da. Ja, rett bak Sara Neser fra KNA Solør. Åh, to klubbveninner som slås her, begge fra KNA Solør Motorsport. Gi hverandre en liten sånn vennlig påminnelse her om at Signe vil, ja, hun vil forbi. Så skal Sara inn i alternativsporet her i siste runde, og se her, Signe har vært innom, nei, hun skulle ikke inn i alternativsporet, men Signe tar innersvingen på henne, mens Marte Brekke var i alternativsporet. Fantastisk kjørt, tar to plasseringer her i siste runde. Malin Vigdal er ingenting å gjøre med, hun kjører inn til fire strake heatseire og er direkte i A-finale. NMK Melusjenta som vinner dette hit her foran Signe Lilleåsen, som kjører inn til nok en annen plass her på hjemmebane.
slåss seg til disse her plasseringene og poengene hele veien gjennom hele dagen. Her ligger hun helt bakerst i neste feltet. Vi følger nok en gang Signe Lillåsen og hennes fantastiske kjøring her på hjemmebane. Går på Vilde Emilie Holen fra MK Trysil som skulle inn i alternativsporet, og da jager Signe Silje Bjørsvik fra NMK Hønefoss i den svære Audien foran der. Det er alltid en stor fordel å få disse landsfinalene på hjemmebane. Signe bor rett nede i gata som sagt, og har jo vært her utallige timer og vet akkurat hvor bremsepunkta ligger. Bremser seg inn på Silje Bjørsvik nå. I ledelse ligger Kristin Handeland fra NK Vikedal. Og skal inn i alternativsporet der, Kristin. Så var langt foran, men alternativsporet tar tid. Inn i alternativsporet også med Silje Bjørsvik. Da kommer Signe, vet du, som hun alltid gjør. Helt opp i hekken på NMK Vikedal-jenta i ledelse, og går til attack ned i nedre sving. Det er en fryd å få lov å sitte på med Signe Lillåsen. Her blir det hitseier, og det blir enda en hitseier, så det blir to hitseiere og to annenplasser i fire innen den omgangen som holder til en C-finale her i dette harde selskapet for Signe på hjemmebane. Og som seg hører og bør, når du vinner et hit i Bilkross, da blir det seiersintervju. Hitseierintervjuet her, det tar Andreas Olsson, som var speaker sammen med speakerlegenden Ove Stuvseth. Det her ble litt av et hit, Signe. Ja, det ble litt fighting da. Ja, veldig bra kjørt, og jeg gleder meg til å se deg videre i dag. Han blir en publikumsfavoritt, en av landsfinalens yngste også, Signe da, som har gått opp til dameklassen ett år før, og egentlig, ja, kunne jo kjørt junior ett år til, men vil kjempe om plasseringene her på hjemmebane. Og du har nok slåss om poenget hele veien. Ja, det har kanskje vært litt mye etter tider, men ja, nei, må jo gi alt da, når du først er på hjemmebane, liksom. Ja. Det er første muligheten, vel, til å si. Hvor nærme er det du bor da? Jeg tenker bortover Lekk, da, ja, over bekken og litt lenger. Over bekken og litt lenger, ja. Så mer hjemmebane enn det du har, er ingen andre som har. Nei, jeg tror ikke det. Nei, nå er det rompebuss da. Ja, lykke til. Ja, det er litt av en C-finale som Signe Lillåsen skal ut i. Og en av Solør motorsportjenta på hjemmebane skal møte Emily Nordby, Mari Hol, Maiken Martinsen og storsøster Marte Martinsen, som vant NMKs landsfinale for damer i 2017 og gjentok det i 2022. Er i et celebert selskap der. Bare noen få har klart det to ganger gjennom tiende, og vi følger framdekket til Marte Martinsen i det hun spinner av startplata med sin Opel. Har innersporet oppover her, og har Emily Nordby og lillesøster på utsida. Så kommer Signe Lillåsen, slåss nok en gang inn i første svingen her. Prøver å gå på innersida av Marte Martinsen. Ja, det blir hardt allerede ut fra start, og så blir det veldig hardt for motoren til Mari Hol da. Den ryker rett og slett, den motoren på Nissan hennes. Den hørtes ikke helt fresk ut, og det var den heller ikke. Og er ferdig kjørt. Synd det for Mari Hol, som ja, har vunnet veldig mye. Vært en av de suverene bilkjøsjentene i tidligere tider, og har vært noen års pause nå, hvor hun har blitt mamma. Og da er det Marte Martinsen da, som ligger i ledelse foran Signe Lillåsen. Det er disse to det skal stå mellom nå. Marte Martinsen har vunnet to landsfinaler for damer tidligere, og vet at det er fortsatt fullt mulig å gå til topps også denne gangen, for hun kjører seg opp fra C til seier i A-finale i den første landsfinaleseieren hun tok. Også får hun attack her inn mot målstreken. Signe Lillåsen kommer fort på slutten, men det blir en annen plass her i dagens C-finale på den store hjemmepublikumsfavoritten Signe Lillåsen. Bak Marte Martinsen, som skal opp til dagens B-finale. Der Torunn Hegge venter, og det er også en hjemmekjører, men den eneste som kjører for arrangørklubben NMK Solør. Banen blir jo eid av KNA Solør Motorsport, som leier ut banen til NMK Solør, og de fleste som kjører her på hjemmebanen, de kjører for KNA Solør Motorsport, men det er bare én av deltakerne som kjører for arrangørklubben NMK Solør Motorsport, nei, NMK Solør. Og det er Torunn Hegge som sladder seg vei med sin Volvo 240. Mange
mange som er på hjemmebane her, men bare en som kjører for arrangørklubben. Ja, stemmer det. Ja, og innfrir med B-finaleplass nå. Er det bare en ting som gjelder, da? Ja, nå er det alltid ingenting. Ja, må jo bare prøve, da. God gammel vinner forsvinner. Ja, rett og slett. Ja. Får vi se. Og Volvo er en fryd å ratte rundt denne hjemmebanen. Det er veldig, veldig gøy. Ja. Det er det. Det er jo litt uvant å kjøre bilcross. Jeg har ikke kjørt mest disse senere årene. Men det kommer seg liksom på hver runde, føler jeg. Og det er en veldig morsom bane. Ja, og du har egentlig mer, du har mest lyst til å slæde enda mer, eller? Siden du har drivet med drifting og... Det er jo det jeg driver med ellers. Så nå er det litt sånn om å gjøre og tenke litt spor. Ikke for breit, ikke for breit. Ja, ja, ja. Hold igjen. Så det gjelder å omstille hodet litt. Så jeg jobbet litt med det gjennom dagen nå. Men nå føler jeg det begynner å hjelpe. Jeg hadde jo liksom ingen forventninger og skulle bare prøve å kose meg og ha det gøy og slede litt Volvo. Men det er ekstra gøy når det går så bra. Ja, det har gått bra, er ikke noe tvil om, for i dette selskapet med denne bilen, hvor det bare er gnagere, framhjulstrekkere i finaler, bortsett fra Torunn Hegge her i B-finalen og tidligere nevnte Anders Kollerud med boble i D-finalen, så er en prestasjon å være i denne B-finalen, for dette her er en bane der framhjulstrekkerne virkelig gjør seg gjeldende, men i starten så er det Torunn Hegge som ruller, går i ledelse som hun har gjort hver endeste start med den Volvo 240-en. Og så blir det et helsikkes kjør da for å holde unna gjennom fem finalerunder, for her er et kobbel med helt fantastiske bilkursjenter. Ja, nå er det en av dem som er ute da, Trine Oppsal, får problemer allerede gjennom første svingen her. Og se Volvoen til Torunn Hegge sparker unna, og kan du kjøre bil, denne driftingjenta som har kjørt mye bilkurs i tidligere tider, men det er en god stund siden nå, det blir mest med drifting de siste årene. Leker fint breit rundt svingen her. Ja, det er fantastisk å se NMK Solorienta kjøre her i NMKs landsfinale på hjemmebane og hopper inn i ordinærsporet. Oi, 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 ha Camilla Nordgaard på hjul. Og så er Silje Reira som kommer der og Isabel By. Men det er Camilla Nordgaard som kommer seg opp i ledelse når alternativsporet skal kjøres. Går først over målstreken med et skikkelig attack fra Torunn Hegge. Så er det Isabel By. Og så er det Siri Leira, og så måtte Marte Martin sni seg med tekniske problemer som lenge pushet på seier også her i B-finalen. Det ble ikke noe gjentagelse av suksesshistorien fra 2017 nå, der hun vant C, B og A-finalen og vant landsfinalen den gangen. Nå er hun ute, blir tævet inn i likhet med Trine Oppsal. Ja, da er det A-finalen som står og venter da. Hvor landets beste bilkrosent i 2024-sesongen skal kåres, og det står mellom Mandrin Rafos som har full pott, Danielle Nilsen som har full pott, Marlin Vigdal som har full pott, Therese Høgberg, Marlene Sunne og opp fra B-finale Camilla Nordgaard. Og starten går, og det er altså, ja, det er det grommeste du kan vinne som bilkrosent i Norges land, og det er Mandrin Rafos som går i ledelse NMK Kongsbygdjenta foran Danielle Nilsen og Marlin Vigdal og Therese Høgberg, og så kommer Camilla Nordgaard, vant B-finalen og slåss seg oppover her i A-finalefeltet, går rett inn i altartsporet, Marlene Sunne går i ordinærsporet. Ja, vi følger dette her fra angrepsposisjonen. Danielle Kortløp Nilsen ligger på Andrine Rafos, som spar på begge to over langsletta her. Ja, dette går så fort og radig og er helt rått å se på. Det ser ut som Andrine får noen meter her og der. Ja, det går veldig radig. Kjører flotte spor. Andrine som har kjørt go-kart og det meste som er med fire hjul og ratt. Ja, få meter nå. Men Danielle kjører fort også. Og det blir litt skiftning bakover i feltet. Men en som har bare bestemt seg og drar på så det jomer over langsletta, det er Andrine Rafos. Vært på annenplass i fjor. Forrige år var det annenplass også. To strake annenplasser i NMKs landsfinale for damer to år på rad. Har så lyst på den seieren. Har vært så nære så lenge. Og her i tredje forsøk, alle gode ting er tre, tydeligvis. For nå er det ingen tvil. Hun har bare dratt ifra i det feltet strekker seg ut bak henne. Det er litt krangling om de neste plassene, men seieren, det er ikke noe tvil. Det er Andrine Rafos som skuffer unna. Oi, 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 for en fart hun har, og for en nydelig kjøring. Ja,
Andrine Rafoss, endelig skal det bli det siste trinn til topp, så hopper inn i alternativsporet i ledelse, en så suveren ledelse at ingen har nubbesjans til å ta fra deg seieren, selv om det alternativsporet tar lang tid. Danelle Kortorp Nilsen følger på annen plass, og så blir det siste trinn på pallen til Trøndelag og Malin Vigdal fra MK Melhus, og så blir det beste hjemkjør på fjerdeplass, Therese Høgberg. Og så blir det Marlene Sunne som går en plass opp fra fjorårets sjetteplass, blir femteplass i år. Og opp fra B-finale og sjetteplass i A-finalen, Camilla Nordgård. For en fantastisk landsfinale for damer. Mye rødde og fin kjøring, og det har gått fort gjennom hele dagen. Og fantastisk fighting. Og et kjempearrangement av NMK Solør som arrangerer dette eneste bilkursløpet i år. På lånt bane, med god hjelp fra KNA Solør som eier banen. Ja, da er det mye jubel i Park Farmé. I Andrine Rafoss som får klemmer og kan innkassere seieren endelig i NMKs landsfinale for damer. Foran Danelle Korntorp Nilsen og Malin Vigdal på tredjeplass. Og videre i denne A-finalen da, Therese Høgberg, Marlene Sund og Camilla Nordgård, og topp 10 videre, det er Torun Hegge, Isabel By, Siri Leira og Marte Martinsen, er de 10 beste bilcrossjentene i 2024-sesongen. Men endelig da, Andrine Rafoss, NMK Kongsbo på topp, foran Daniel Korntorp Nissen, som også er en veldig fersk jente i dette gamet. Hun kunne kjørt junior enda et år i fjor, gikk opp til dameklassen da for å kjøre damelandsfinalen, og er da egentlig første års senior i år, etter fantastisk år i juniorklassen. Og Marlin Vigdal, en av Trøndelags råeste bilkursjenter, kanskje den aller råeste med denne tredjeplassen her i damelandsfinalen 2024. Provisorisk skrivebord. Yes, det ble det nå. Vi har med bilen hjem. Ja, hvis jeg ville ha med noen, ja. Gratulerer med pall. Takk. Det var artig. Ja. Det var overall forventning. Hadde ikke trodd det når jeg stoppet i morges, nei. Nei. Nei, du hadde ikke det? Nei, jeg hadde ikke. Så det er mye tøffe damer. Det er noe eget. Det er liksom det miljøet damerne har. Det er alle sammen sier og smiler og heier på hverandre. Og, ja, det er ikke noe sure miner. Nei. Så det er koselig. Du har vært et glis i hele dag, du, Daniel. Ja, jeg har greni og glis mens jeg har kjørt hver eneste omgang av storkosten her. Så det var bare toppen av kransekaka da jeg kom på pallen. Det hadde jeg aldri trodd. Ja, for det var andreplass. Ja. Nei, det er hvem som tror. Ikke jeg i hvert fall. Ja, men jeg tror det er mange som har trodd det, for en fart du har fått opp. Ja, det kommer seg nå. Så har jeg fått den sykeste bilen jeg noen gang har kjørt, da. Så ja. Har jo kost meg. Ja. Den kan liksom være sliten å gå om etter en bilkross da, men du kommer til å være så stiv og støl i smilemusklene, for du har smilt hele dagen. Ja, faen, jeg har aldri smilt så mye. Jeg har bare glist og kost meg. Jeg kjørte inn i første gang, så gliste jeg og grei når jeg kom over morgen, for det bare var gøy. Ja, gratulerer, Andrine. Tusen takk. Det var vær dynt. 2-2, og så endelig. Ja, det var deilig. Nå jeg ventet lenge på den. Jeg håpet egentlig det skulle skje i fjor, men endelig satt han. Ja, for det, du har vært tålmodig med disse andreplassene dine. Ja, jeg har det. Så det som jeg sier, hvis man kommer til A, så kan alt skje. Så. Ja. Men nå satt han, og det var veldig gøy. Ja, det var rått, og det var jo ikke noe tvil heller nå, da. Nei, det var... Jeg har ikke sett den, altså. Tenk ut alt av speilet, og bare folk fokuserer mest mulig, så... Ja, du følte ikke med i speilene, ingenting bak deg? Nei. Bare kjørte ditt løp? Ja, jeg blir så stresset hvis ikke, så jeg må bare få det vekk. Ja, for, men da hadde du av speilet, så hadde du ikke vært stresset, tror jeg, for der var ingen å se. Du fikk bare mer og mer luke og satte alle på plass. Ja, det er veldig gøy. Ja, fy flate. Har hele dagen gått som en drøm, eller har det vært noe trøbbel underveis? Ingen trøbbel, bare sånn små pirk som man på en måte må regne med, så det er veldig gøy. Men hva betyr bilkross for deg som har kjørt så mye forskjellig og har erfaring fra det aller meste med fire hjul og ratt? Ja, nei, det er jo, bilkross er veldig gøy, og det er jo god kjøretrening for det jeg har satset i rallycross, så veldig gøy å kunne konkurrere litt der også. Du blir liksom aldri kvitt den bilkross-basilen, du må kjøre noen løp. Jeg må ha noen løp i håret, ja. Ja. Og da er det vel bare å prøve å forsvare den titelen til neste år på Krabiskogen, da, eller? Må prøve på det. Ja, for det endelig har fått smak på den topplasseringen der. Ja, det var gøy det.
synes du har gjort en kjempejobb. Og du snakker om at kanskje ikke bilsporten eller bilklossen hadde vært den her. Men det hadde den heller ikke vært hvis ikke du hadde fra 40 år av livet ditt på å markedsføre den. Så det vil jeg gjerne ta med. For det synes jeg er stort, og det skal du ha all ære for.